Da tar vi 7 ganger. Begynner med 1 ganger 7. 1 ganger 7 er tallet selv. 2 ganger 7, det er 3 ganger 7. 4 ganger 7. 5 ganger 7. 6 ganger 7. 7 ganger 7. 8 ganger 7. 9 ganger 7. Og til slutt 10 ganger 7, som er. Og her ser vi, hvis vi tar inn begge to, her ser vi 8 ganger 7 er 56. Unnskyld, 7 ganger 8 er 56, mens 8 ganger 7 er også 56. Så derfor så trenger vi jo egentlig bare å pugge halvparten, fordi det kommer jo igjen. 2 ganger 7 og 7 ganger 2 er også akkurat det samme.